sangskriverskøy. Så fikk hun å tenke en sang som heter Vid, altså året Vid, altså E og T, det er Vid. Teksten heter Vid, Vid Bentest. Og apropos temaet som Amnesty til samme kveld, så er dreimeren Øysten en viktig parste til nekkene tøymer som halter vevnene oppe, til ikke minst dreimeren Øysten. Kjøpt og eion sa jeg, dreimen tog innom meg. Liva enda noe mer, to og dreimor moi. Emt med nema vil to, jeg vil fauna te. Fera saman vi tar, moin og dreimor tog. Saman er og kjærast vid, okkun kjenna frui, okkun unna okkara, dreymar atla tøy. Vætja vid og dreymen om to og ekkur sær, suttji og jægen om dreymar nær tja tær. Lalla la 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 la. Saman er og kjærast vid, okkun kjenna frui, okkun unna okkara, dreymar atla tøy. Vætja vid og dreymen om to og ekkur sær, suttji og jægen om dreymar nær tja tær. Tack för det.